Takk for det, president. Dersom en utlending gir uriktige opplysninger til myndighetene for å få opphold eller fabrikere et grunnlag for å få opphold i Norge som ikke er reelt, må det få konsekvenser. Det gjelder også om man inngår et såkalt omgåelsesekteskap, altså at man inngår et ekteskap med formål om å få oppholdstillatelse i Norge. Høyre støtter derfor at det innføres en egen bestemmelse for utvisning av utlendinger som inngår et slikt ekteskap, og som også imøtekommer noe av den kritikken som det er redegjort for også i proposisjonen. President, likevel så er det viktig for Høyre at terskelen for utvisning ikke senkes. Det er dessverre bekymret for at kan bli konsekvensen dersom regjeringen sin lovtekst, som er foreslått her i dag, blir stående. Regjeringen foreslår nemlig at det skal innføres et krav om at omgåelsesekteskapet må være både bevisst og grovt for at det også skal føre til utvisning. UNE skriver i sitt høringssvar at de heller ikke kan utelukke at det fører til en økt terskel for utvisning. Og etter høringsrunden er det fremdeles et krav om at omgåelsen må være bevisst og grov, selv om det er gjort noen mindre endringer fra høringen til forslaget fremmet for Stortinget. Derfor så fremmer Høyre og FRP i dag et forslag om at det er tilstrekkelig at det er inngått et omgåelsesekteskap for at det skal føre til utvisning, uten at det stilles et særskilt krav om at den omgåelsen er bevisst og grov. Jeg vil også understreke at det er de øvrige vurderingene, også knyttet til for eksempel barnets beste, som skal ligge til grunn, også når det kommer til utvisningssaker for øvrig. Så, president, vil jeg til slutt gi noen korte kommentarer til SV sine forslag, SV og Rødt sine forslag i innstillingen. Høyre kommer ikke til å støtte dem. Det er allerede en forholdsmessighetsvurdering i en del saker hvor det er barn som er involvert, og barns beste skal også vurderes. Det gjelder også i denne type saker. Og det å slå fast at det alltid skal være muntlighet i spørsmålet om utvisning ved omgåelsesekteskap vil være svært ressurskrevende, og der legger vi til grunn at utlendingsmyndighetene vurderer behov for det, der det er nødvendig.